Yes. Nå skal vi prøve på et verdensrekordforsøk. For det går ikke an å ha et egg inni munnen mer enn 10 sekunder. Det er på grunn av spytt og at du får ikke puste. Så nå skal Amalie prøve den teorien. Og nå går vi bare klare. Jeg må ha mobil til å ta bilder når jeg tar tiden med. Okay? Nei, du må vente litt, siden vi må ta tiden. Ja, vent, men hvor har du mobil? Ikke ta den i munnen, Anna. Nei, den ligger sånn. Jeg har mobil. Har du mobil? I sekken min. Det tar så lang tid. Fint med mensengreier. Du tar ikke bort i telefonen. Du, altså her, den sekken min. Ytterste lomme. Ytterste lomme. Fint at du gjør dette her på kamera der. Uff. Det finnes hele egg i munnen. Hele egg i munnen. Du gjør ikke det. Hallo, verdensrekorden er på 9,8. Ok, jeg skal ta... Stoppeklokke. Ok. Hele egg i munnen. 1, 2, 3. En gang til. Tuva. Tull deg! Vent litt. Dette innlegget, vi ser det igjen. Ja. Tull deg, Tuva. Du var fristet veldig. Det kan godt, altså. Hallo, hun er helt dum, vet du. Kan ikke jeg filme? Ja, ok. Nei, du filmer ikke. Nei, jeg vil ikke gjøre det. Jo, hallo, seriøst. Slutt å tulle. Nei, det var dødseggen. Du, et så svart egg. Ja, det går på sånn, men du skal knuse ut igjen da. Nei, du får ikke ut igjen da. Jeg vil gjøre det. Jo, for det. Nei. Seriøst, du skal holde det. Jeg kan filme, og Tuva kan filme. Norge. Tuva kan filme. Hvis jeg filmer det, da er det 0 sjanse for at jeg slår deg.